Sånn, hører dere meg? Ja, det bra. Og den vipper opp og ned, altså. Altså, gjerne det hvis du har en annen, men da kan vi skifte underveis, så skal jeg ikke bruke mer tid på det. Altså, jeg skal prøve å svare på hvor helseskadelige miljøgifter for mennesker. Og for å svare på det, så skal jeg først... Hører dere meg? Nå det så bra. Ja, altså, det viktigere at du hører meg enn at jeg ser pen ut på håret. Så, først skal jeg si litt om global sykdomsbyrde, så litt om tidstrender, eksponeringsveier, risikovurdering og trygg eksponering, og til slutt litt om cocktail-effekten. For omtrent 2 uker siden så kom det en stor oversiktsartikkel i Lancet, og den sa at sykdom fra forurensning var årsak til 9 millioner for tidlig dødsfall i 2015. Mer enn 70% av disse kom fra ikke-smittsomme sykdommer, altså sånn som hjerte-karsykdommer og kreft og sånne ting. Og det 3 ganger flere for tidlig dødsfall enn det som kommer fra AIDS og tuberkulose og malaria til sammen. Og det faktisk 16% av alle dødsfall i verden. Dette her høres jo helt ekstremt ut. Det sånn at under 10% av disse dødsfallene de skjer i rike land som Norge og resten av Skandinavia. Og det en kjensgjerning at vi vokser opp på den grønne gren. Det som også var en konklusjon fra denne oversiktsartikkelen, det var at global sykdomsbyrde er underestimert. Det kommet 14 000 nye kjemikalier siden 1950 ut på markedet. 5 000 av dem finnes i store mengder, spredd over store deler av kloden. Færre enn halvparten av dem er ordentlig testet for toksisitet. Og det først de siste 10 årene vi har fått en sånn førmarkedsvurdering av kjemikalier som tas i bruk. Og det bare i en bitteliten del av verden. Den artiklen deler inn kjemikaliene i 3 grupper. Det zone 3 og zone 2, som type kjemikalier som vi vet for lite om, til at de kan tas med i global sykdomsbyrdeberegning. Og på toppen her så det som tatt med dette estimatet av 9 millioner for tidlig dødsfall, og det stort sett luftforurensning, og litt grann bly og litt yrkeseksponering. De stoffene som jeg skal snakke om i dag, de stort sett i zone 2 og zone 3. Så, jeg skal ikke snakke om luftforurensning, jeg skal heller ikke snakke om alle kjemikaliene i verden, jeg skal snakke om miljøgifter. Og miljøgifter, det et litt uthulet begrep, vil jeg si. Før så var det snakk om tungt nedbrytbare stoffer som hoper seg opp og som gir effekt i lave konsentrasjoner. Det brukes ikke begrepet brukes ikke sånn lenger. Nå det alle uønskede stoffer i miljøet, og vi snakker spesielt om de menneskeskapte. Altså ikke om naturlige toksiner, som kan være like skadelige, og som en del av den totalen som vi utsettes for. Det sånn at vi får i oss mer miljøgifter nå enn vi gjorde før? Noen sier nei, for vi får i oss mye mindre av godt kjente, tungt nedbrytbare miljøgifter, som for eksempel bly. Og andre sier ja, for vi får i oss langt flere stoffer fra forbruksprodukter. Og vi har mye mer målemetoder, så vi kan måle alle disse stoffene. Hva som helt sannheten, altså det kan vi ikke svare på ordentlig, for vi har ikke lagret prøver, så vi kan gå tilbake og så kan vi måle hvordan det stod til for 50 år siden. Altså jeg tipper jo at vi får i oss langt flere stoffer nå enn før, men noen fasit har vi ikke. Det skal gå fort gjennom at nivåene av gamle organiske miljøgifter har gått markant ned de siste 40 årene. Det har vi hørt gjentatte ganger nå. Du ser at DDT i rødt, i morsmelk, nedgangen startet fra 70-tallet da tiltak ble satt inn.
for PCB-ene, så økte det fram til slutten av 70-tallet, da trenden snudde, tiltak ble satt i gang, og nivåene har gått ned. Det flott. Det viser at tiltak virker. Sammen med bly. Det en helt klart det her har vi ikke målinger fra sånn tidstrend i Norge. Så vi har målt bly mose i Norge. Den har gått ned. Og så har vi målinger av blod fra tyske ungdommer, tyske studenter som viser også klart den samme tidstrenden. Bly har gått veldig ned. Men det ikke sånn at vi kvitt problemet med bly for det. Og jeg bare legger til, jeg kan ikke dy meg, at halvparten av det utslippet som kommer fra bly nå, det kommer fra ammunisjon. Så det sagt. når det gjelder perfluorerte stoffer, som disse vannavvisende, flekkavvisende stoffene, så har vi også tidstrender fra Norge, som viser en økning i PFOS, fram til tiltakene ble satt i gang i Norge på slutten ved årtusenskiftet, og så har det vært en nedgang. Men så det andre perfluorerte stoffer som har fått mindre oppmerksomhet, som i det stille har økt og økt og har fortsatt å øke. Nå det helt forskjellig skala her da, på disse to her. Så PFOS det stoffet som vi får i oss desidert mest av disse perfluorerte. Når det gjelder eksponeringsveier, så får vi i oss disse stoffene, både ved inhalasjon fra luft og små partikler, vi får ved å spise mat og morsmelk. Også foster ikke beskyttet, og hudkontakt også en eksponeringsvei. Men det som oftest maten som den største kilden. Det er ikke alltid sånn når det gjelder flyktige stoffer, som for eksempel DEP, som en neftalat, så kan luft være like viktig. Og støv også en kilde, men vi spiser ikke så mye støv at det utkonkurrerer maten for de aller fleste stoffer. Men likevel så støv en god indikator på hva vi omgir oss med. Barn som oftest mest eksponerte, og samtidig så barn mest sårbare. Altså barn får i seg mest fordi de spiser mer, og de puster mer, og de har større kroppsoverflate i forhold til kroppsvekten sin, så sånn det bare. Men så, i tillegg så barn i vekst, og det betyr at de også har en økt sårbarhet. Og dette her til ettertanke. Her det målt noen metabolitter i urin hos mødre og barn som var med i det samme prosjektet, så de fra samme familie. Og vi ser at målte nivåer av noen av eftalatene høyere barn av eftalatmetabolittene, mens for parabenene som finnes i kroppspleieprodukter for eksempel, der det mor som ligger høyest. Og det kommer nok av at mor smører seg med fuktighetskrem, og ikke i like stor grad barnet blir smørt inn med dette her. Så det ikke entydig, det ikke alltid barnet som høyest, men det ofte barnet som ligger høyest. Så var det helseeffektene da. Her det fryktelig mye som svirrer rundt. Det kan være kreft og lavere IQ og fedme og redusert fertilitet som du nevnte. Det en lang, lang rekke av helseeffekter som kan knyttes til miljøgifter, hvor man ser også assosiasjoner. Men det ikke rett frem å svare på hvilke effekter vi har. Men når det gjøres en risikovurdering av miljøgifter, så ligger det et stort arbeid bak. Det ses på, det gjennomgås alle effekter i celler og i forsøksdyr og i mennesker. Det gjøres en fareidentifisering og en farekarakterisering. Så ser man på sammenhengen mellom dose og respons. Og så setter man et tolerabelt inntak, som en sånn tålegrense at dette kan vi få i oss uten at noen helseskade skjer. Så gjøres det en eksponeringsvurdering, og det kan gjøres ved en inntaksberegning, eller det kan gjøres en måling i urin eller i blod i mennesker. Og til slutt så gjør man en risikokarakterisering. Da sammenligner man eksponeringen med det tolerable inntaket. Men hvordan settes så dette trygge inntaket, denne TDI-en? Jo, her bortover her så har vi en eksponering for et stoff X.
Og så ser man på alle disse effektene i forsøksdyr og i celler og i mennesker. Men hvis man har et forsøksdyr som er, eller et eksperiment i forsøk i dyr som er i grunnlag, så finner man fram til den høyeste eksponeringen som ikke gir effekt. Og så tar man denne eksponeringen og deler på 10 for å ta hensyn mellom forskjellene mellom mennesker og dyr. Og så finner man fram til et nivå som man igjen deler på 10 for å finne forskjellen mellom folk. Eller for å ta hensyn til forskjellen mellom folk. Og nå har ikke jeg mer plass på den linjen her, så nå hopper jeg. Altså det, den røde linja der, det er det tolerable daglige inntaket, som er det trygt inntak. Nå har ikke jeg mer plass, så da hopper jeg ned på en logskala, så det er akkurat det samme bildet dere ser her. Og så tar vi og beregner eksponeringen. Og den ser seg kanskje sånn ut, for det har en fordeling i befolkningen. Ingen av oss som har like eksponering. Og så ser dere at eksponeringen her, den ligger godt under det som er tolerabelt inntak, som er også tålegrensen vår. Og da sier vi at ingen overskrider TDI, så vi har en trygg eksponering. Men hvis vi ligger sånn da, hvis det er noen deler av befolkningen som har eksponering litt over tolerabelt inntak, har vi helsefare da? Det er ikke sikkert det, for vi har disse usikkerhetsfaktorene. Og de spiser vi av. Nå virker ikke den her lenger. De spiser vi av når vi overskrider TDI. Men det betyr ikke at vi har en helseskade, men det betyr at det er behov for tiltak for å senke eksponeringen. For vi ønsker jo at alle skal ligge under TDI. Men så er det sånn at en TDI er ikke hogd i stein. Den endres ved ny kunnskap. Man kan ha en TDI som ligger sånn, og så gjør man en revurdering, for det gjøres i risikovurdering, så gjør man en revurdering med ujevne mellomrom. Og så finner man at ny kunnskap tyder på at TDI skal ligge her. Og plutselig så er man da sånn at man har et overlapp mellom eksponering og det som er trygt inntak. Og det har skjedd flere ganger opp gjennom historien, blant annet for kadmium, og for kvikksølv, og for bly. Og for bly så tok man faktisk bort tolerabelt inntak, fordi humane data viste at den eksponeringen vi har overlapper med det som gir helseeffekter. Så vi er ikke ferdige med bly. Så stoffer der den nåværende eksponeringen er for høy i grupper i Norge, det er dioksiner og dioksinlignende PCB. Det forstyrrer forplantning og kan forstyrre stoffskifte. Det er kvikksølv, som er kjent for å hemme utvikling av nervesystemet. Kadmium, som kan gi nyreskade og redusere bentetthet. Og så er det bly, som er kjent for å senke IQ i barn, øke blodtrykk i voksne og gi nyreskade i voksne. Og akkurat nå så er European Food Safety Authority i gang med risikovurdering av PFOS og PFOA, en ny revurdering. Og vi er i gang med en ny revurdering av dioksiner og dioksinlignende PCB. Og hva konklusjonen blir av det, det kan jeg ikke fortelle, men, for jeg vet ikke heller. Men det kommer i løpet av noen måneder. Og til slutt litt om cocktaileffekten. For nå, de risikovurderingene vi stort sett gjør, det er på ett og ett stoff. Og det er jo ikke sånn virkeligheten er. Altså, hver og en av oss er jo utsatt for alle stoffer på en gang samtidig, og det gjenspeiler også i hva som kan måles i blodet vårt eller i urinen vår. Og er det sånn at hvert av disse stoffene har hver sin effekt, eller virker de sammen? Er det sånn at vi kan legge dem sammen og få et svar? Som sagt, så kan man ikke, når man snakker om cocktail-effekten, så kan man ikke bare snakke om miljøgifter eller ting som er i kjemikalier som er menneskeskapt. Det er også en hel haug med naturlige toksiner, og det dannes giftige stoffer når vi tilbereder maten. Dette er en kjempeoppgave å prøve å finne ut av. For vi lurer på om det er sånn at vi har synergieffekter, at totaleffekten er større enn summen av hvert av stoffene, eller om effekten kan legges sammen, at effekten av hvert stoff summeres. Og
additiv effekt, det ses på, det det en lang historie på, at det ses på når det gjøres risikovurdering. Stoffer som virker på samme måte og som finnes i de samme matvarene, for eksempel, de vurderes ofte sammen. Det som ikke står her at man kan også ha en antagonistisk effekt. Det kan også hende at noen av disse stoffene vil nulle hverandre ut på en måte, motvirke hverandre. Så det et kjent sitat fra Donald Rumsfeld. We know there are known knowns. We also know there are known unknowns. That is to say, we know there are some things we do not know. But there are also unknown unknowns. The ones we don't know, we don't know. Når det gjelder den såkalte cocktail-effekten, så vi på known unknowns. Altså, vi vet at det kan forekomme, og det skjer mye forskning rundt det, men vi vet ikke helt hvordan vi skal bruke det enda. Vi er ikke der at vi kan bruke det i risikovurdering. På Folkehelseinstituttet så gjøres det en god del på cocktail-effekten. Vi med i flere EU-finansierte forskningsprogrammer. Vi har også finansiering fra Forskningsrådet så klart på ulike prosjekter. Og vi vil gjerne komme tilbake og fortelle om resultatet av disse prosjektene når de litt mer klare. Dessuten så deltar vi med rådgivning og risikovurdering, og vi ser på kombinasjonseffekter når vi med på det i regi av Vitenskapskomiteen for mattrygghet, European Food Safety Authority og Verdens helseorganisasjon. Men altså tilbake til spørsmålet i dag, dette et løsbart problem? Vi føler jo at vi slåss mot vindmøller, litt som Don Quixote. Altså regulering og forbud, det krever et veldig godt grunnlag. Det betyr at vi må ha god overvåkning av mennesker, effektstudier, globalt samarbeid, og vi må ha toksikologer som utdannet. Man må følge opp, man må gjøre sanering, og som Miljødirektoratet jobber med, og som vi alle jobber med, at hindre at de verste stoffene tas i bruk, og på den måten så kan man hindre at vi når opp i nivåer som vil gi oss helseeffekter. Akkurat nå så føler jeg i hvert fall at vi der. Vi henger etter bikkja. Vi ønsker å komme hit. At vi har kontroll. Kanskje vi ser bare toppen av isfjellet, men jeg vet ikke helt. Takk for meg.